Ja, da sitter vi her da på en av de mest omtalte benkene siste året. Mm. Blant annet på grunn av den dedikasjonen på baksiden av benken her. Carl von Linné, svensk botaniker fra 1700-tallet. Også rasist, hevder mange. Fordi han klassifiserte både planter og mennesker i raser. Og du kom jo inn som direktør på Naturhistorisk museum etter denne debatten, men hvordan var det å følge den utenfra? Det var veldig spennende, for at for meg var det litt overraskende, og jeg tenkte hvordan skal de håndtere denne debatten, for den var ganske polarisert. Det var jo stemmer på en og andre siden som var veldig ekstreme på at de bare var sånn krenke hysteri og brenn benken eller kasten ut. Og så hvordan skal man navigere gjennom, hva er riktig? Er det riktig at benken skal stå her, eller er det riktig at den skal tas vekk? Så, og jeg hadde jo da søkt stillingen der, så jeg var ekstra nysgjerrig på hvordan Naturhistorisk museum håndterte situasjonen. Men det de da til slutt gjorde, det var jo å ha en dialog med bydelspolitikerne. Og jeg så jo at det da roet alt seg ned, og det... Så det å ha dialog, det å snakke med hverandre, og da ble det jo også litt klart at de bydelspolitikerne hadde ikke bedt om at denne benken skulle tas vekk. De hadde bedt om at vi skulle skilte den på en annen måte, som omtalte all Carl von Linnés forskning, og ikke bare det med plantesystematikk. Mm. Og så, du sa jo i dag hadde et dialogmøte her med en del av de som hadde mening rundt benken i fjor høst. Du sa at man kanskje ikke har vært så oppmerksom på mangfold i forhold til, med tanke på publikum, hverken her eller i andre disipliner. Kan du utdype det litt? Altså, vårt samfunnsoppdrag, det er jo å drive formidling på naturmangfold. Og det er jo, det kan jo høre, at mangfold, kulturelt mangfold, kommer liksom ikke sånn veldig naturlig inn i det. Men så vi har kanskje ikke hatt liksom tilstrekkelig fokus på det. Vi har hatt fokus på våre utstillinger, geologien, zoologien, botanikken, og så ikke tenkt kanskje liksom på hvem publikum er nok da. Og publikum har jo endret seg over årene, akkurat som Norge har endret seg. Og det er jo da, og ikke at vi bare henvender oss til at vi tenker over hvem vi henvender oss til. Og nå er jo Botanisk eller Naturhistorisk museum Botanisk hage er jo i den mest multikulturelle delen av Norge, og hvordan oppfatter de oss? Hvordan henvender vi oss til våre nærmeste naboer? Det er ting vi liksom har begynt å tenke på mer nå. Nå kan ikke jeg snakke alt for mye for tidligere direktører og sånt, men mitt inntrykk er at det der er litt nytt, at vi begynner å tenke på hvordan vi henvender oss til vårt nærmeste publikum. Og dere har hatt noen dialogmøter med lokalpolitikere og sånt, stemmer ikke det? Mm. Hva er det dere har gjort? Nå har ikke jeg vært på noen av de dialogmøtene, men jeg tror de rett og slett har satt seg ned rundt bordet og snakket om saken, og så har vel mitt inntrykk vært at hele tiden at Naturhistorisk museum har vært veldig interessert å lytte. Hva er dette er for noe? For vi ønsker jo på ingen måte å verken framstå som rasistiske eller gjøre ting her på Naturhistorisk museum som gjør at folk ikke har lyst til å komme hit eller føler seg utrygge, som det er det uttrykket de bruker da. Så vi ønsker jo å lytte ordentlig til hva er det dette er, og hva kan vi gjøre for at folk føler at de er velkomne her, at denne hagen er for alle, dette museet er for alle. Mm. Vi som har vært her før, vi ser jo etter denne plakaten, dette skiltet. Mm. Hvor er det nå? Ja, nå, det står på baksiden her, det er tatt ned. Så denne benken har jo stått inne i vinter, og når vi satt den ut, så satt vi den ut uten benken. Nei, uten skiltet. Så nå skal vi lage et nytt skilt basert på innspill fra dette dialogmøtet. Og så har vi fått noen råd fra paneldeltakerne om blant annet å bruke dette ungdomspanelet vårt til å sjekke ut, liksom, ser dette greit ut? Og det er en veldig, veldig kort tekst. Så ideen er jo at den teksten skal illustrere både at han var en stor botaniker, men også at han hadde mørkere sider og helt andre sider i sin forskning. Og så vil det jo også være en sånn QR-kode hvor man da kan bruke og gå inn og lese mer detaljert om hans virke. Da. Mm.
da denne Black Lives Matter-diskusjonen gikk I fjor, så var det kanskje mange som stilte seg litt spørsmål om hvordan man skulle møte det. Noen ganger endte det veldig polarisert. Noen steder fant man litt mer pragmatiske måter å tilnærme seg på. Tror du at dere dialog med lokalmiljøet, endring av denne teksten, har funnet dem på en måte å nærme dere noe på her? Det tror jeg absolutt. Altså, dialog bare kjempeviktig, og det å snakke med folk, lytte til hva folk mener og tenker, det jo helt alfa og omega. Og så tror jeg kanskje at neste saken som kommer opp, den annerledes. Det noe annet. Så det å prøve å være litt I forkant og på hva som kan komme, og at vi litt mer... kanskje litt mer sånn selvkritisk og tenke litt mer igjennom saker vi legger ut eller saker vi jobber med det vi informerer om vi har snakket om navn på hus her og sånt ikke sant, ja. Ja, ja. Takk for at du tok deg Thea, til å prate på benken her fint, lykke til videre tusen takk